Ok. Så. Håper dere ser meg nå. I dag så tenkte jeg vi skulle gjøre en sånn nail test. Så da har vi en nail. Snu det. Jeg har bare brukt en søm. Da har du fokusert på den. Ja. Og så et halehår fra henne. Det er en sånn Amish way to... For å vite hva for et kjønnfølge er. Skal du holde det mot flanken? Mot over flanken. Hvis det er sirkler, så er det jenter, og frem og tilbake så er det gutt. Her får vi jo veldig tydelig sirkler, og det ser jeg holde hånda mi helt i ro. Så vi får se da. Nå har vi 3 måneder igjen. Herregud. Det ser ut som vi får en jente. Det går jo helt crazy jo. Ah. Som du ser, hånda mi er helt stilt. Stilt seg greier å holde den stillingen der. Rundt og rundt går han. Blir spennende. Helt hyggelig. Som du ser nå, hvis jeg holder den her borte, så er den mer eller mindre i ro. Hadde jo vært greit med jenter da, Chloe. Da slipper vi liksom kastrasjon og sånt. Ja. Nå er det altså... Nei, hva er det? Ja, i går var det akkurat 3 måneder til termin. I dag er det 4. mars. Hun har termin 3. juni. Så hun begynner jo å bli ganske god og rund. Røyte og... Det er fin da. Det er veldig pen. Veldig pen, Chloe. Så, det her var bare en liten oppdatering på Chloe.